skal vi spillere, ledere, dommere og ikke minst vårt kjære publikum. Velkommen til dagens kamp i Femmeliga mellom Moss fotballklubb. Men vi har fått lagt på plass en grunn forutsetning å gå på å vinne ballen ofte nok og være aggressiv, ikke bare en av gangen, men sammen, så får vi tak i ballen i mye gunstigere situasjoner og mye oftere enn vi fikk. Og da, derfra så kan vi snakke om å utvikle spillet vårt, og der kunne vi gjort mange ting bedre i dag offensivt, så der føler jeg et potensial enda, men jeg liksom forfengt å snakke om det hvis ikke en grunn forutsetning med innsats ligger i bånd, og det er vel ganske tydelig bevist i dag. Nå leverte man en veldig bra innsats også mot tidligkampen, og så kommer en markedkamp hvor man bare overhovedet ikke er med. Hva blir den største utfordringen nå for gutta til å tenke det samme som du tenkte før dagens kamp for å neste? Ja, det har skjønt og lært siden vi var lillebuttspillere, men det viser seg at verden ikke sånn, altså det gjelder vel nå å ikke gå i den fella som vi kanskje jeg også gjorde det etter tidligkampen, og tro at med en god treningsuke og med litt nye folk disponible igjen, så skulle det liksom være det som skulle til for at vi spiller for oss. Vi skal i alle fall ikke gå i den fella og tro at vi fryktelig gode for dem vi ledet 5-0 på et tidspunkt. Vi fortjener det hver eneste gang, og det gjorde vi i dag, men det ingen automatikk i forhold til neste gang. Du virker veldig rolig nå, du ikke veldig fornøyd med laget ditt 5-3-2? Det lenge siden også du har levert på sånt. Jo, det flott det. Det blir litt sånn preget av at de skårer de tre siste målene i kampen, men det er egentlig, vi er ikke der at vi kan koste på oss og irritere oss over det. Vi må bare være veldig glad for at vi har fått en 3-poeng mot et lag som er blant de beste i avdelingen. Hvis alle resultatene nå går riktig vei for Moss fotballklubb i kampen som starter litt senere, så er det også bare 6 poeng opp til toppen av tabellen. Hva betyr det for veien videre, og hvordan du tenker? Jeg registrerer at du har snudd nå, så for det første spørsmålet jeg har fått i den retningen. Det har stort sett dreid seg om hvordan det å ligge i bunn. Så jeg får bare sette meg sammen med deg denne uka, og så glede oss over det i det fulle. Du har ikke begynt å tenke i Madrid helt annet? Nei, det betyr ikke noe, men det klart, vi kan ikke friskmelde oss enda. Vi har en Arnold ute, vi har Jim og Martin Tøns, og det fortsatt litt annerledes å være oss enn det vi trodde når denne sesongen startet, og det vil ikke endre seg heller på de aller første ukene. Derfor så tenker jeg selvfølgelig at hvis vi greier å holde avstanden til toppen på det den er nå, så tenker jeg i mitt huvud at dette er ikke kjørt, men det er helt feil å stå og prate om når vi har såpass mange utfordringer som vi har. Da må vi være smarte og ta en dag av gangen, og det vet jeg at det høres defensivt ut, men det er realiteten. Så er det landskap i kveld. Tror du Norge vinner?
Jeg tror vi får se det mest defensive opptredende av et norsk landslag noen gang, historisk sett. For jeg tror Drillo har studert dette så inngående at han ser at uavgjort her, det er det beste vi kan holde på. Så jeg tror det 97,4% sjanse for at det blir 0-0. Da får vi se hvordan det går, og hvem som har tippet eventuelt 5-3 til Moss Overklubb og 0-0 i kveld kan bli rike i løpet av dagen. Takk skal du ha, Tore Tonesen, vi kommer tilbake med flere.